Fra og med i dag er det igjen lov med Uber her i landet. Blir det Texas i taxinæringen nå? God morgen og vel møtt til Politisk kvarter. Nå er det ikke lenger krav om at drosjer må tilhøre en taxisentral. Det blir lett å ha sjåførjobben som byjobb, og store kommuner og byer kan ikke lenger sette et tak på hvor mange drosjer det skal være. Og Helge Orten, leder i transportkomiteen fra Høyre, du er med oss fra vårt studie i Molde. Kan du forklare hva er det du ønsker å oppnå med disse endringene som nå er innført? Det er flere ting. For det første så er det et ønske om at vi skal få mer og bedre konkurranse der det er grunnlag for det. Det gjelder, som du nevnte innledningsvis, i de større byene og mellomstore byene i Norge. Frem til nå så har det vært en antallsbegrensning i antall løyve. Nå åpner vi for at det er lettere å få løyve. Men, og vi har opphøvet det som heter tilknytningsplikt til sentral. Det gjør at det er lettere å etablere seg i markedet, og vi kan få flere til å komme inn og være med i en fornuftig konkurranse. Det andre Ok, ja, sorry, beklager. Ja, det er bare for å nevne et par ting til. Altså, det andre som jeg synes er viktig i dette her er jo at ny teknologi gjør jo at vi kan planlegge og utvikle reisen vår på en helt annen måte enn før. Derfor så tror jeg at det er behov for en økt innovasjon og økt nytenking innenfor drosjenæringen, og det betyr at med å åpne opp nå for at flere kan etablere seg i dette markedet, så vil du også få en økt nytenking, økt nye tilbud, som gjør at du kanskje kan planlegge reiser di, og drosjen kan være en del av en mer samlet reiseopplevelse. Mer konkurranse skal føre til bedre tjenester, billigere priser, men har dette her vist seg å fungere i praksis? I Oslo så er det 13 selskap som kjører taxi. Har det blitt billigere og bedre i hovedstaden etter at de åpnet opp for dette? Nei, men jeg tror ikke at konkurransen nå har fungert egentlig optimalt, fordi vi ser at det er antallsbegrensninger i løyve, det er vanskelig å etablere seg i markedet, så det gjør at du ikke får den dynamikken som må være i et sånt marked. Så det at vi nå åpner for at flere kan komme inn, gjør at du får et mer utvidet tilbud, du kan få nytenking, nye måter å løse transportbehovet til folk på, og jeg tror at i fremtiden så vil gjøre teknologien, den digitale teknologien, er jo at vi kan tenke helt annerledes når det gjelder å planlegge og sette sammen en reise. Det er at du får et samlet reisetilbud som består av flere transportformer, og der drosjen vil være et viktig del av det samlet kollektivtilbudet. Men hvilken mekanisme har det for å oppnå denne nytenkingen og denne nedgangen i prisen når en i Oslo i dag så er det 13 selskap som kjører, og det viser å ikke fungere. Hvorfor skal det fungere nå når det skal ha enda flere løyver og biler inn på markedet? Ja, men det er jo, dette vil jo regulere seg over tid. Det vil jo ikke være, over tid så vil jo tilbud og etterspørsel her tilpasse seg. Det som er viktig nå, det er jo at man også får inn aktører og eksisterende aktører. Veldig mange av de eksisterende aktørene her griper jo denne muligheten å utvikle tilbudet sitt på en veldig positiv måte. Så det er jo ikke gitt at det for så vidt er nye aktører som trenger å være den drivkraften, men i sum så betyr mer konkurranse i et marked der det er grunnlag for konkurranse, at det vil få økt innovasjon, nytenking, flere som kan bidra til å gi et godt tilbud til kunden. Kan drosjesjåfører som i dag har en OK jobb i en norsk by vente seg å fremleis ha dette etter den liberaliseringen det nå innfører? Ja, det tror jeg, og det er mange gode grunner til det, og ikke minst fordi jeg mener at dette her vil bidra til å utvikle tilbudet totalt sett, og kanskje gjøre drosjen som en enda mer aktuell del av et samlet reisetilbud for folk. Som i kombinasjon med andre reisemåter, så vil drosjen bli kanskje en viktigere del av kollektivtilbudet i fremtiden enn det har vært så langt. Når en samlet drosjenæring er svært skeptisk til endringene, hva er det de ikke har forstått? Nei, altså, det er jo slik at når du i utgangspunktet er etablert i dette markedet, så er det kanskje litt ubehagelig å få økt konkurranse. Jeg tenker at jeg ville snudd litt på det, så ville jeg sagt at det som står best rustet for å delta i denne konkurransen er jo nettopp de etablerte selskapene. Men da må man vri tankegangen litt om, og så må man begynne å tenke litt annerledes, og utfordre seg selv på etablerte måter å tenke på og jobbe på, og kanskje jobbe litt mer med å utvikle et enda litt bedre tilbud for kunden. Men det som de må rett og slett bare være litt smartere enn i dag. Jeg tror vi må jobbe på andre måter, og det gjør rett og slett at vi må sette sammen et reisetilbud for folk som gjør det enklere for folk å bevege seg rundt og være mobil i hverdagen sin, og det betyr at
det, i sammenhengen her, så vil jo det bety at den greier å sette sammen et mer samlet reisetilbud. Det drosje, tror jeg, da, vil bli et mye viktigere del av kollektivtilbudet enn det har vært så langt. Audun Lysbakken, leier i SV, hva blir konsekvensen, mener du, for deg som drosjesjåfører i dag? Dette er løsarbeid satt i system, og det vi hører fra Orten her er jo nytale på et nivå som er nesten, vet, altså, det er et krasj med virkeligheten til de som faktisk gjør denne jobben, som bare er helt enormt. Jeg tok drosje hit til denne debatten, og jeg kjører en del taxi i både Oslo og Bergen, og det sjåførene sier alle som er at allerede i dag så er dette en yrkesgruppe som jobber fryktelig mye, og som har lav timelønn, fordi konkurransen jo allerede er høy. Det er lenge å vente på hver eneste tur. Så Orten sin innovasjon her er altså at en allerede hardt presset yrkesgruppe skal jobbe mer for mindre. Det er ikke innovasjon, det er skikkelig, skikkelig gammeldags. Og det vi risikerer her er jo at en seriøs næring, hvor folk kan ha dette som fulltidsjobb, blir rasert, og i stedet for så får du inn løsarbeid, og du vil få overetablering. De timene hvor det er mye arbeid å gjøre, så vil du få et dårligere tilbud. Og dette er jo, her prøver regjeringen å... Vil du at en taxitur på 3 kilometer fortsatt skal koste 400 kroner? Men Helge Orten kommer ikke til å oppnå lavere priser med denne reformen, tror jeg. Erfaringen fra andre land som har gjort dette, Finland for eksempel, gjorde tilsvarende frislipp for 2 år siden, der har prisene gått opp. Og grunnen til det er rett og slett at for det første så går ikke kostnadene ved å ha en bil ned, det er faste driftskostnader ved det, og for det andre så skal jo folk leve av dette, og jo mindre det blir å gjøre, jo mer sannsynlig er det at prisene presses opp i stedet for ned. Orten, du får ikke til å få ned prisene når du får flere aktører inn på markedet. Jeg er uenig i det resonemanget, selvfølgelig, men det som jeg tror kanskje Lysbakken egentlig beskriver, det er jo litt av de utfordringene som har vært i markedet så langt, nemlig at det er for dårlig kapasitetsutnyttelse per drosje. Og da tror jeg at det å kunne tenke, i hvert fall tørre å tenke litt nytt da, er jo måten vi tilnærmer oss denne problemstillingen på. Fordi det som avgjør lønnsomheten også for drosjesjåføren, vil jo være at han slipper å stå og vente så mye, med at han får nye oppdrag, flere kunder og økt kapasitetsutnyttelse på den drosjen han kjører. Ja, det høres jo smart ut, men jeg bare forstår ikke helt hvordan du skal få til det når du er med å putte flere aktører inn i markedet. Ja, men altså, det er ikke sånn at alle disse aktørene nødvendigvis vil være der i fremtiden. Jeg tror dette markedet vil tilpasse seg. Vi åpner nå for at det blir lettere å etablere seg. Men tilbud og etterspørsel vil jo avgjøre over tid hva det er som på en måte vil vinne fram i dette markedet og kunne være der og tilby en tjeneste for folk. Apropos tilbud og etterspørsel, så er det altså et nytt selskap som etablerer seg igjen i Norge i dag. Det er Uber, og Jonas Gahr Støre, leier i Arbeiderpartiet. Hva blir konsekvensen om Uber får fotfeste i Norge? Ja, sjefen for Skattekrim, myndigheten vår, har sagt at det er ikke mulig å kontrollere de selskapene slik vi kontrollerer taxiene i dag. Altså, du får inn selskaper som har sjåfører på deltid, Audun Lysbakken beskrev det godt, som tar unna toppene, som kommer til å, sist gang de var inne, kunne man ikke kontrollere om de betalte skatt, om de betalte avgifter, hvor pengene gikk. Appen er eiet i utlandet, informasjonen er eiet i utlandet, de skal nå inn og konkurrere. Og det er de som er de nye aktørene til Orten. Det er de som er, altså, flere kommer inn, da går prisene ned. Hadde det vært sånn, så hadde du sett erfaring fra andre land, det er et spor å følge. Det skjedde ikke i Sverige, skjedde ikke i Finland. I disse dager er det valg i USA. De skal også ha folkeavstemning i California om Uber. Og resultatet av dette er at du kommer til å få en opphopning av biler i de store byene. Du kommer til å få distrikter som er rammet, for det blir ikke økonomisk attraktivt nok. Du kommer ikke til å ha heltidssjåfører til å kjøre der. Og du kommer til å få en næring som kommer til å gå inn i en ny, useriøs tid. Du hadde tidlig på 2000-tallet, var det skatteskandaler i taxinæringen. Det ble det ryddet opp i. Og de jeg møter i denne næringen sier at de er ikke mot konkurranse, men det må være på like vilkår. Og disse nye appene, disse nye teknologiene, tar jo norske drosjer i bruk. Alle som vil konkurrere der gjør det. Oslo Taxi, som jeg kjører med, har jo nå en app som minner helt om disse appene som de andre selskapene har. Men det er høyresidens tro på frislepp, ubegrenset konkurranse, da går prisene ned og kvaliteten opp. Det har ikke skjedd i andre land, og det vil ikke skje i Norge heller. Orten, hvordan skal du kontrollere for eksempel Uber da?
Det er jo ikke, det er jo bare for å kommentere det, altså når Støre sier at dette er et frislepp, så er det jo ikke det. Altså, her er det krav til løyve, det er krav til fagkompetanse for sjåfører og kjøresedler. Det er vel inntil vi har et bedre og mer teknologi som kan erstatte taksameter, så vil det være krav til taksameter i disse bilene. Så Uber og andre som ønsker å etableres i dette markedet, er nødt til å forholde seg til norske lover og regler, løyve, kjøreseddel, fagkompetanse for sjåfør, taksameter og det som hører til. Så du er ikke enig at det med skatteselskap, at det blir skattedirektøret, at det blir vanskeligere å kontrollere for eksempel Uber da? Men det er jo det samme kontrollmekanismen som er der i dag, knyttet til det med både taksameter, løyve, kjøreseddel og så videre, ikke sant? Sånn at, og dessuten så forutsetter jo her at skal du ha et løyve i Norge, så må det jo være registrert i Norge, og det betyr jo at du skal følge norske lover og regler. Så det er jo ikke på det området vi har gjort endringer. Det vi har gjort endringer på er at det blir enklere å etablere seg, det er lettere å få løyve. Men utover det så er det jo samme krav, mer eller mindre, til både sjåfør og til løyvehaver. Støre, forbrukerrådet har i stor grad støttet disse endringene som regjeringen kommer. Ja, men jeg sier igjen at konkurranse er greit, men det må være på like vilkår. Nå skal jo dette taksameteret utredes og kanskje endres over til å bli apper da. Ikke sant? Og det denne næringen sier, og som det bør lyttes til, er at taksameteret må være knyttet til hvor bilen går og hvor den kjører, hvor mye den kjører, for å få den kontrollen. Men det kan vel gjøre gjennom en app? Jo, men det har, i andre land så har det skjedd på den måten at den informasjonen som er om turen er eiet av selskapet appen, og det er eiet i utlandet i dette tilfellet. Men altså, se på Norge og infrastrukturen. Orten sier at drosjene blir en viktig del av infrastruktur. Ja, det er de. Men utenfor de store byene så spiller disse drosjene en veldig, veldig viktig rolle for transport, som handler om pasienttransport, elever, folk som har spesielle behov. Der sier man nå at jo, det kan fylkeskommunen bestille, men hvis næringen faller sammen, hvis yrke drosjåfør faller sammen, så er det ikke sikkert at denne attåtnæringen, eller frikjørere, som vi kaller det i Sverige, er tilgjengelig. Jeg var i Våler i Hedmark her i forrige uke og møtte drosjesjåfører der som sier at vårt grunnlag til å ha dette yrket, være der på tirsdag, på onsdag, på torsdag, på dagtid, det faller bort med dette opplegget. Så det er en ideologisk tilnærming, og det undrer meg, må jeg si, dette er kommet etter alle samferdselsministerne fra FRP, og at Knut Arild Hareide står i spissen for dette, det synes jeg er et mysterium, rett og slett. Mm. Jeg bør få din analyse på det, Lysbakken. Hva blir konsekvenser i distrikter av disse endringene? Konsekvensene blir at folk i distriktene risikerer å ikke få drosje når de trenger det. Fordi, og da vil Orten si at de åpner for at man skal kunne ha en enerett i distriktene, men det gjelder altså bare de kommersielle markedene. Og i Sigdal og Gamvik så er det ikke så mange som preier drosje. Hvis du først da setter bort skolekjøringen, offentlig oppdrag, den typen ting, så vil også grunnlaget for næringen falle sammen. Så det her er enda et eksempel på en sånn naiv markedstro som driver denne regjeringen. Det føyer seg inn i, altså det samme med skatteletter for de rike og jernbaneprivatisering. Taxireformen er et eksempel på noe som andre land har mislyktes med. Finland skal reversere sin reform, og så skal vi likevel innføre det i Norge. Det er en sånn tvangstanke som høyresiden har i sak etter sak i Norge. Ok, Orten, her hører du at du risikerer å rasere drosjenæringen, og dette kommer til å gå hardt utover distriktet. Hva er ditt tilsvar på det? Nei, på ingen måte. Vi gjør det motsatte. Jeg ønsker å bygge en god drosjenæring for fremtiden, og jeg tror vi må nå tenke på at fremtiden kanskje ikke er det samme som fortiden, og henge fast i fortiden slik som Støre og Lysbakken her gjør. Altså, vi er nødt til å tilpasse regelverket til en annen fremtid, til at det faktum at der det er mulighet for konkurranse, det bør vi ha konkurranse, og på like vilkår, ja, helt enig. Derfor så setter vi jo strenge krav til hvordan den konkurransen skal foregå. Nei, vi vil ikke få taxi på bygda, det vil jo. Tenkte jeg skulle komme til det. Fordi nettopp den ene rettsmodellen som vi da har innført der i 323 av 356 kommuner i Norge, så kan du innføre en enerettsmodell. Det betyr at du kan gi en eksklusiv rett til å kjøre taxi i en kommune. Og det gjør jo det muligheten til fylkeskommunen til å stille krav til hvordan den eneretten skal håndheves. Men dette er det ingen som har gjort ennå. Nei, men nå er jo dag to i reformen da, så det er noe sånn. Men uansett, så tror jeg, sånn som jeg opplever fylkeskommunene, så ønsker jeg enkelt å teste ut hvordan regelverket vil fungere uten enerett, og eventuelt innføre enerett hvis de ser at det er behov for det. Og okay. Når Lysbakken er inne på annen offentlig kjøring, ja, det er viktig ute i distrikter, og det er viktig i sentrale strøk, men det går jo på egne anbud utenom den kommersielle kjøringen. Ok, Helge Orten, der fikk du siste ord. Takk for at du var med oss fra studio i Molde, og takk for at det kom hit til Marienlyst, Jonas Gahr Støre og Audun Lysbakken.
Det var Politisk kvarter denne morgenen. Husk at du kan laste ned sendingen som podcast og abonnere på den også. Da får du en ny episode klokka 8 hver vekedag.